Hei tid, så det atter her vi noen nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendeparten av Gjerstamal. Og jeg får spyrre, Paul, en som over, hva du hånd og ligger av hjertet i det? Jeg har valgt vi Efesosbrevet, og vi fyrir og kongabok. Her vi lest om Samuel. Og så tenkte jeg bare å lese til i 3 kapitlet ser versene fra vers 8. Da Paulus sier at tog det både knømøyne Paulus fengt Krist Jesu fyrir tikkum tid høytningar. Om tid annars har hørt om hushaltet, vi tar en nøye gods i mer given til tikkara, at vi åpenbering hver landarmal mer kunngjørst, så det som framman har stått av å skriva, jeg tog i kunnet tid til å lese det, skilja kunnskap moin, om landarmal Kristusar, som vi farne nattalion, ikke hver menneske, but noen kunngjørst. Så det som det nå i antanon åpenbæra, høylov, apostlen og profeten ansara. Så kommer det til at høytningene vi arvingar, høyra vi til likam, og jeg parst vi og i lyften hon, og i Kristi Jesu, vi evangelien. Det en som jeg har lyst av nå, altså, og etter 1. kapittel, 2. kapittel, 3. kapittel, så det høytningene det høyla dreier seg om. Og så det Israel sjølvande nevnt. Tog jeg at Israel vær og en samkomma vær. Ja. Ja. Ja, vi sitter eisne her i Galaterbrau noen at det var stedfest at Peter han skulle takke seg av jøten, men Paulus skulle forholde hedningene. Ja. Og nå det Paulus som har skrivet nekta største parsten av brøvene. Og til godt fjokken. Ja, det var jeg sier. Ja. Og til altså, man fengar seg ofta sjálvan ui at man har tidsi alt det til så øyla givet, altså. Ja. Til, ja, hatt bare til og til, altså, ja. Men hatt øyla, altså, drastisk ting som brøytast. Ja. Ui og vi til som han får kunnskap om. Ja. Han har jo ikke gjort noe av sånn her, men han finner kunnskapen for å bære vujer til okkon ødla. Det er sånn. Og det hever vi så offentlig djupt lidkjande menneskelig forhold til å gjøre eisene. Det er sånn vi døyla tydelig her i øren kapittel her eisene, ja. Om at det futjenskapen som var i midtelen, jødene og hetningene her, ja. Ja. Og futjenskapen noe som tog være mestjer heimen og folk der, og medaljene, hva? Men alt oppløst og løst i Jesus Kristi. Ja, alt ja. Ja. Her og ligger landramalet til frien, altså. Ja. Så det her virkelig verst at jeg ikke nær etter og tenke til seg. Ja, det alt visst. Ja. Jeg tenkte om det samband vi innelig løykan og i tog som Paulus skriver, og Peter vi, ja. Etter høylet ikke alt som skriver brøvene, etter atler. Så også jeg om etter den inneløykan som og i Jesen her, 4 kongabok og kapittel 8, når det til samvarsbøker, da. Ja. Det 4 samvarsbøker. Og til her og i ta i hånd Hanna byr om at få en sån.
Och till så omätliga verkort. Det ständer här främst att vi Ramatagim, Sofim och Efraims fjällon. Vi var med och i att Elkana, han var sonur Jeroham, son Eldiho, son To, son Sof, och han är framme med ett. Han är tvärkoner, annor är Hanna och annor Peninna. Peninna åtte bøten, men han er ikke. Tratta åtte bøten, men han er ikke. Hese med vår for hver januari ur bojesøgnen at tilby Herren, god til skærene, og offret lansere i Silo. Her var bare sine Eli, Hofni og Pinias prester for Herren. Og da døren kom, at Elkana bär fram offerskytt, gav han konungsøyne Peninno, Ötlons sonen og døtron, hennara, kvarjon så stikke av offrenon. Og så kommer jeg til han, men han gav han dobbelt som jeg for stikke til han elsker han nå, til at herren er i stånd med Olof hennara. Og så platt jeg enda ned konan Peninna at arka han og alt det der. Og jeg så gjerne vil jeg finne til å lyse til. Det er som det henter til Hanna for å bia. Ja. Jeg kan lese fra kjente vers. Jeg så løs tjekk år etter år, hver jeg fer til forhold til husherrens, arka i hon henne og hente hatt. Og så græt hon, altså Hanna, og ville ikke ete. Ta seg Elkana med over henne vi henne, Hanna, hvor græter du, og hvor eter du ikke, hvor er du så sorgabonden? Et her ikke bedre enn tutsi siner. Så hvert ene for deg hadde eti og drutsi i Silo, ta restest Hanna, Eli presteren seta stålesøyne og vid dorastaven og helgedom i herrans, og i hjärsta sorgsøyne be hon til herran og græt sorglige. Og hon gjør det lyftig og sier, Herre, god herskærarna, venter til egen tøynen av tjenest og kvinne tøyna og i nei hennara, og minnes med og gløymer ikke tjenest og kvinne tøyna, men djever tjenest og kvinne tøynes son, så skal jeg djeva herran han atla lyst til hansara, og rætje knuiver skal ikke komme av høtt hansara. Så las be hon landje for asjon herrans, og Eli fylte vi egen munni hennara. Men vi til at Hanna be innant Hanna, og best varar hennara rørtust, men rødt hennara hørtust ikkje, så helt Eli henne vera drukna, altså fotla. Og sier vi henne, hvordan landje ført av geng og vera drutjen, sutt til at hun leder renne out her. Men Hanna sværa, nei, herre, jeg er kvinna og jeg ber tunga sorg i hjertanon. Vin og sterskan drikk har vi ikkje drutj. Jeg uthelte bært hjersta mot fri asjon herrans. Halt ikkje tjenast og kvinne tøyna vera vana konefolk. Nei, atla tøyne har vi tala ut av store sorg og gremje møyne. Eli sværa i færre frie. God Israel skal djeva ter til og du hever bi han om. Ta sier hon, let tjenast og kvinne tøyna finna nøye fri eion tøynon. Så får kvinnan av sted, og nu at hon, og sa ikkje langer så sorgar bonden ut. Morgen etter får det tulje opp og tilbå for asjon herrans, så får det av sted, og kom heimater til sin kjøls i Rama. Og Elkana kom konesyne han og nær, og herre myntes til henne. Hon var ved baden og 8 sånn år etter, og gav hon navnet Samuel. Tøy sier hon, jeg har bi med han fra herren. Bi med han fra herren. Ja. Han er omvettet jeg innelig. Ja. Og i måneder er det sånn, det er noe som fer inn og i tal som er oppe til større, og det som vi løser i brøvene. Det er sin innelig løsning vi har han. Ja. Og så tar var avmarskingene nek større enn det er det nå, altså. Ja. Vi som får
på om vi ikke var tvärkoner eller flere koner. Men ena kona, ja. Men här var det på att han hatt. Vi tar fram, ja. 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 Det är akkurat det och ästen till att hon må følge gusser til at hun må fære og i helgedomen for å bli seg bønna. Altså til å være til et fysisk sted. Ja. Så her måtte hun så fære. Og ta ut tøyene hit, altså har tempelet ikke vært bygd da. Det er ikke for en Salomon som bygde tempelet, så hadde det vært tabernaklet, helgedomene, han som ble flotter. Men det som vi tar, det är ju himmelst. Det är ju. Det är inte något som är vi tog jag göra ett land. Stea, ett land. Inte slik. Nej. Det är något som Herren är tillkört lock. Och han kallar det en nödje skapning. Ja. Alltså något som mänskliga tal är omöjligt. Men för god är allt möjligt. Ja, och hvis du så täcka tøyene ta imot til nu börjar du att läsa i Efesosbrevet om hedningarna och talandamal som ligger här och ja. Så var det var faktiskt inte möjligt till hedningen ta att komma och tillbe Herren och i Jerusalem. Det hade inte utgång där. Så måtte der altså lede seg omkjøre og alt det ritualene her for jeg kunne komme og råkne med det godsfolka. Og man selv til Hanne og Taimon ta, de måtte fære årlige til helgedommene. Og nå i det helgedommen, han innan ujokkom. Ja. Han himmelske helgedommene. Ja. Det så avfædelig størst. Og nå vi hedningene, altså, kom inn og til fullkomne landamal tja gode og atlandene tja håndene, at det fri utgang for åkken ødel til en og hver tog. Og han sier hva du ligger åkne hjertet. Og det synes jeg vidt eisen bare Jesus sier at det at be om hva du så vilja, og jeg skal gjøre det. Og Paulus sier, han sier stor i ångo fire, nei, lad jo ødelen til som det ikke kommer fram for Herren og akadland og bøn vi tøkka, så skal fri og god som styr opp om alt vidt, varva det gjørs til hoksandikkere i Kristi Jesu, ja. Og hatt det frøkna ødel. Og det som altså, jeg kjenner bare mer og mer av tuttning, og så viktig det å få at her, ja, men hatt det til ødel. Ta i tøyene, så sier presteren her, ja. Og han var Guds ompå å gjøre. Og så tåser hun som hun sier, så hon sier vi han at halt ikke tjenest kvinner til å være vanna konfolk og så videre, men hon sier Arne til ja, han sier, men vi altså hon hever øyla respekt for presten hon her, tog at han i Guds sted for henne. Ja. Jo, tog når hon sier her, ja, det var vers 18, fanns spanna vin. Ta sier hon, lät tjänast och kvinnor tøyna finna nøye for egen tøyna. Altså, hon identifiserar seg som tjänast och kvinna tja som presten. Tøy at det var så løsning at han ombåde Herren å gjøre. Tøy sier han så tar vi han. Ja, og tøy at han ja, at han nå at det. Ja, og hon teker det. Ja. Til sønn og handlar på en måte. Ja. Ja. Og han, men det blir på en annen naturlig måte. Ta jo i sånn her sånne kjemmer. Ja. Som det er det samme da. Ja. Og som Eli her, han ombøy her for herren her som prester, men han menneske. Ja. Han ikke herren. Nei. Selv om hun nesten tiltaler hele han på tannmaten, og tog her han første som menneskelige reaksjonene, og hun bare fotla. Det så feiler ikke han, ja. Men tar han så kiler, så kopplar han i at nå taler han fra herren. Og det jo at det som han finner ta. Ja, ja. Selv om han var
är äckliga ofullkomna. Men man kan hata. Ja. Ja, helt visst. Så han sier, Elis være fær og frie, god Israel skal gjøre det til og til å be han om. Altså, han sier det ved en myndelaike eisene. Ja. Og hun får fri øsene så alt, han sier dette. Ja. Og så var det har vi glede av hver øren som limer av samme likam, ja. Men vi har ødel beinleis etgang. Vi bjørst ikke færre jøgnen mennesker der. Hver ikke livet til deg, ja. Slett ikke. Vi har beinleis etgang. Ja. Ja, det visst at det øyelig brøyting, altså. Og her som vi var nå, et laren, det er med for det vekkert. Det er altså morgen etter vi tjøk noen og fikk å søtja verlige ting som til den som så i øren kapittel. Da han sier til at fra vers 8 og Jesus Øysene tikkene har han kjørt livand, tikkene som deiver og i misbrott. Og sint og tikkere som tid overlevd og etter. Tøyer andan og jeg snøyme. Etter høvdingen om i hervalt noen i luftene andan noen som nå virker og i bøtten det oldet. Jeg har alltid bedre til å lese den enn jeg tror at jeg ikke konstant alls. Jeg kan bare lese her fra vers 8. Ja. Eisne tikkene hever han gjørst livande, tikkene som deg var i misbråten og synden tikkere, som tid overlevde jo etter tøyer andan og i hesen heime, etter høvdingene iver hervalden i luftene, andan som nu virkar i bøtten og løytnesins, mittlen tarra var og vit eisne ødel avur, og levde og i gjernden holds okkara, gjør det til som holdte og hoksandena vilde og våre av natur og bøten vreinar eins og hine. Men god som ryker i miskun, hever fire mikla kærleika sin skuld, som han elskar i okkon vi. Eisene tar vi vår deg og misbroden okkara. Gjørst okkon livande vi Kristuset. Av nøye til frelst, og reist okkon opp vi hånden og sett okkon vi hånden og i en himmelska heimen og i Kristi Jesus, for at han og hinnom kommande tøyen kunne vise hvordan avmedelige ryk nøye hans vi gøske mot i okkon og i Kristi Jesus, tøy av nøye til frelst. Vi trygg, og til ikke av dukken sjølvån, til gavagods. Ikke av verskon, for at ønsken skal råsa seg tøy vi smui hansara. Skapt ui Kristi Jesus til gåversk, som god framan undan hev lagt til reier, at vi skulle liva og i teimen. Så det er som han sier om at høytningene, altså han sier ikke at en pastor av høytningene skal få et. Han sier høytningene. Altså, så det er som vi langt jeg har hørt i evangelisk kontal, at hver og et eller annet som sanger sier, hver og en som høyrer, synge glede. Alt Guds folk i fargen, hver sted. Altså, det er fire ødel, og iverødel. Og til ødel. Ja? Og til ødel. Og til ødel, ja. Ja, altså, det er verset som du eiste, det er 4 verset her, det er så, altså det er så rykt. Altså, det er men god som ryker i miskun. Ja. Bare tenk det første her, ja. Altså, han ryker i miskun, ja. Hever, kvui, jo 4 mikla kærleika sønskuld, som han elskar i okkom via. Altså, her er trutja regler i som versen her, og det er, altså, hva ryker en annan? Altså, hette gos hjertalega fyrir okkom. Ja. Og han sier enda, som han elskar okkom vi, eisne tar jo vår deg og misbrot okkara.
Og hans hjerte det samme i fyrt heim som ender deg i misbrotten sin, om du ikke kjenner Kristus enda. Men Guds hjerte akkurat det samme fyrt heim. Ikke bra det. Nei, ikke måneder da. At lykke. Ja. Så det er øyelig godt at velge vi. Det det samme som jeg har valgt noen snakke vi rombra om, men det er som han sier i 15 kapittel og 15 vers, at vevnen gjør ikke til skammer. Det kallar ikke godt ser uttelt og gjørst noe. Ja. Vi har lært han som giv noe. Akkurat, ja. Han sa til panteren som han tar seg røst om med brøden. Ja. Og på arve hans der. Ja. Jeg kom til meg at det var Jar, da han sier at om kærlega og at elska. Man kan si at det tver søyer av somsøk, men at elska, det den aktiva søyan av kærlega, altså han som god kærlega, og du kan han ikke lade være vi aktivt at elska. Og han handlar ut fra Jesu kærlegasøgnen, du så elskar jeg god heimen, at han gav sånn sin einbarna. Tredalest. Tredalest, altså. Ja. Kærlega som styr øtles nere. Og han kærlega som mennesker kjenner, eisen det som ikke kjenner god, altså på samme måte som vi omtaler her, det som opplever å kjenne kærlega, det Guds fingramerke og mennesker. Så vi skapt av honom. Vi mynda av honom. Og innast inne trygg vi at alle mennesker ikke heter. Og så så nek som kan forstyrre og overrekke og sånt, men da man virkelig smakkar Guds kærlega, så det ikke annet her i tilværende som kan så justittlast vid det, eller fytla til plass opp. Slett ikke. Og hette et ødel. Og er marska. Fikk jeg sånn underlig en øvelse tanker ganske. Vi det følger jo, vi valgsikne, ja. Vi er fætlen jeg må regne. Og det kan være trøttende, men det virkelig en sikning eisne. Og jeg tykker ikke at det nækker i følgen som skal betale for å få vatten i kranen, kjøsere. Og vi kan tenke at den havn her som bygd for vi har tvær store vannbrunner som forsvinner alle i havn, ja. Ja. Og vi får det alt, ja, altså, om vi har betalt skatt eller ikke, om vi har råd betalt skatt eller ikke, så får det alt lot i oss nere. Vi først føler det så løsende at vi trykker nå, to sekunder etter, har hun avmarska disse her nøyene. Og så kan man føre tankene i til det, og i mynda seg til at kommunen sier det her, og sier, nei, men damer kjente personen her, så han får ikke vattne. Etter at de har ikke betalt noe skatt, så de får ikke vattne. Men utan naturlig her, klarer vi godt å fylle vi, men øyelig ofte at det kommer til Guds ryk og nøye, som nekva ferner større enn noe veiting som mennesker kunne gjøre, så har du lykkes med avmarska. Men her ikke avmarsking. Vi finner ikke gjørst, altså, han sier, han omtaler akkurat som deg og sint og miskjørende. Hva gjør en deg i personer, da? Ikke. Hva skal han gjøre? Først. Altså, ikke. Han deg. Ja. Ja, og i sint og miskjørende. Ja. Og de må at det inn og i midtelen som gjør til at sint og miskjørende ikke være om tilråkning i morgen. Fordi at han var nærkant kom til å leve han til, altså. Ja. Så hadde det så godt til å gjøre det. Ja. Og han hever så, altså her ingen avmarsking langt. Han har ikke satt man her ånger avmarskingar i fri falsk. Jeg vet ikke hvor jeg selv var når jeg har så opplevelser. Jeg minnes da vi kjørte Kjemmasheim, ja, vi klattet vi glasvev. Og slatta i det. Her som det var krautes, det var ikke, det var bare så.
tidsja etter, tatt og tog og tar farmarna nye. Og så spurte Bjørste meg om jeg ikke kom til gjøre det her først, og en veteren kom. Og så gjør det hit, det så sommer kom att. Det gjør det så. Men minner med han arbeidet nok så høyt opp her, så fyrer ambulansen i landet for på i. Først hentet veien, så etter, og så gikk på en løta som kom han ut av sjuks. Så jeg fikk vite at jeg nå Søymen var deir, altså han var sånn Samuel Siversen. Både Martin Siversen og tar. Og så jeg var jo i kranabil, ja, og arbeidde. Jeg kjørte alltid kranabil, høysene der. Og så ber jeg han som bare for til kaffe, så skulle jeg køyre han til Søymen, og et lær så han bor til mamma sin, og innebøttene var så høysene her. Jeg kørte så 9 til deg, og sen så etter så 9, og det var utrolig, ja. Han arbeidet på bilen til oss her, og han Leo Ponter, og på en eller annen måte han tjekket etter 4, og bilen fornyer kroppen av han, og han døg. Han var ikke større med over, og øyelig elskelig med over, altså, utrolig fitt. Og så kom jeg inn her, og jeg var øyelig der, så at jeg alt vil løy med, og alt det der. Det jo pja bønene. Jeg vil ikke at de gjorde, og så løtte jeg under meg, så lei meg å bya for mamma, som satt her og greit. Og jeg så løtene, for at jeg får bya, så takkene jeg grateren, ja. Verkligen takkene jeg nå. Det ble pura først inne, og det var, altså, og jeg som stittla, var en underfull løte. Og så selv han det, fikk jeg også en kaffemån her fra Tøymon, og så før jeg atler på seg. Flere ferie med noe løyve, jeg vet det også, at han veien. Så taler jeg sånn at jeg tar jo igjen for det grevere. Det gjør det ikke ved at jeg tog inn at jeg var på det beste. Og i sånne Samuel pappen, så han jo vært sammen ved Kjørebergen. Vi en parst av, en parst av 4 år, altså. Og en tur vi først, og 2 og 3. Det var mest da. Og så jeg var øyelig gav igjen til mannen, og det som det gjør det, altså. Bare at det jeg også med det, som vi løser her, og Jesus breven, altså. Som vi tar finnes, ja. Og at god som ryker miskom, for mykla kærlaka sin skuld, som han elskar jo kom vi. Øysene tar vi var deg, og i sinton, miskjeren og sinton akkara, ja. Kjørst okkur livante vi, Kristus, av nøye det tid frelst, og røst okkur opp i hånden, og sett okkur vi hånden og i en himmelskøy, og i Kristi Jesus. Og da kom jeg til fram til, hva han nå? Han her som han har røyma, og i alle det. Han får bostet og like om høymasjæren. Selv om det var da en vannlokka, men han var en smatler. Det så jo bare at bilen var... Jeg har så ångat jeg oppleva når jeg så jeg vannlokka, spant av mat. Men mitt i arbeidet noen, og om man skal tette en hus, det kommer som lägsetla. Det særlig landringer, landsringer og sånne.
Detta kommer det från Borgavik, ja. Så läkte han sitt att han tar till sig av att han vet rätt. Och så hit. Kvar var han nu. Han var ett ord. Ja. Och Joma. Och i alla det år. Ja. Jag var inte skvitt alltså. Bøyna veien. Jeg visste samme var bostor. Og så var det han. Jeg skundte seg til kona, trøst han. Ja, han var bostor, sier du, men han var veldig kan færen, som papi han sa. Ja. Han får altså kjølsammanhatt, papen nesten. Ja, det jeg følte det han. Nettopp det du sier det, så var det som drøy meg å fære nian. Tog jeg papen var ikke mulig, altså. Og han der så, han bygd seg hus i Nordøple, ja. Og jeg var så kom etter her til mammasøyne, at han var ikke gifter. Så han hadde henne siste, flere år gift. Hvis ikke alt. Men ta i papen for til å være sammalt, til å være sinter kjølsamt, det kan du fortelle lykke til? Ja, det var et sånne kvalt, og som mange ganger sånne kvalt. Og det var en møte av skipa. Det var vittnesbårer. Og så reiser sammen seg opp og ber frem en vittnesbår. Det gjør jeg nøysten på skipet da jeg var sammen veien. Og han fyrer seg ut. Og da jeg kom ut, da sitter han der i bilen. Og dette var øyelig kvakker for Julian og alt konen. Helt øyelig kvakker, ja. Han skulle fære andre natt. Men det var en verreløs. Og han var færen. Og tog følte man så en større arbeid enn hvis nå han var hjemme, ikke var færen. At færen, at vet ikke henne, men det var jo med hva han var, hva han var sterk. Vi kom og i morgen, Johannes kom, jeg vet ikke hva han vel kontoret Klaksvik Øysene. Og han kom så av vet ikke, og da kom han å snakke om, vi kom å snakke om at det Øysene. Og enda nere Juliana, hun var syster til kona, han som er for et ein. Ja. Det er også en sånn som heter Olav, som var Malmö på 60. Ja, han kjenner jeg vel, ja. Ja. Han gift i siste vann til konen som var. Det er ganske sånn, ja. Ja. Så vi kom og snakke om at det at han, men det var på samme måte av i marsten, altså, bodja sammen. Ja. Så ja, han var av fjallet, han gikk av fjall. Og Clifford var akkurat fjellet, og i fargen. Han som platt jeg kom her. Ja, David Clifford. Ja, David Clifford. Og han sier vi på Tlatol, tar vi over her norre, og i Norrstoften, altså. Her som seieren var, det heter Rauko. Og så måtte ta fære av stedet, og det var en tror ikke seier som brått seg vekk. Og så da lukkes det færre til dem, det bontan. Og så sier Clifford vi på Tlatol, han sier at jeg ser med av den pojken som varst. Han hjertekjuk, sier han. Hvordan varst du det, sier Bolt? Det er så sart av liten. Han vært av fjallet, og nå får han ha steater. Og det ikke godt for en mann som hever
Det som är så tjan över. Alla, ja. Ja, säger han alltså. Kan se det, ja. Ja. Och tar fänket tror jag säger. Och han syftar han upp av som han att vi var vänner. Det smatla. Så står jag. Ja. Ja. Det är alltså ta allt som det ska vara vid liv och dagliga liv så huxar vi självande inte alltid om det är ja. Nej. Det är faktiskt jag har inte varit helt ut som att huxa om det alla tøyna. Men det som är väl men det är helt om med allt det gott att vita. Ja. Det här att han är långt nu tjockon. Ja, det är man långt här han sände fyrtjuven här. Ja. Det är han still sjøs. Vad gör det kvar? Herr Jesus är här i himmelen. Det är så helt underfullt. Ja. Det är särskilt nu som är blivit gammal. Är det mer underfullt? Ja, jag huxar om att det är vers här så det sista och 4 Korint 15. Han säger här ett eller annat sista. Ja, det är tre sista här. Han säger, ja, då tackar 5 rush. Han säger, ja, lad mig helt tacka synd mer än det, ja. Så han tar sig om detta förgångsliga och tar förgångsliga. Ja. Han säger här i vers 3 rush, till detta förgångsliga må läta sig i oförgångsliga och detta dejliga må läta sig i odejliga. Ta hetta forgångsliga hev lært seg ui oforgångsliga, og hetta deilige hev lært seg ui odeilige. Ta gonger året ut som skriver deien oppsvølter og sier. Deie, spyr han, hver siertøyn? Deie, hver brottertøyn? Og siren han var vunnet Golgata. Ja. Han var en sier av deiene. Så kunde han alltså säga att vi marschte här till Lazarus var färden. Att det Jesus säger vi att säger vi marschte att upprasningen och löve. Ta nu tror med ska leva om han så dör och kvart han och lever och tror med ska i alla över inte dönt. Ja. Heter han som han sier av deg. Ja. Nu är det den skapningar som han lät oss komma i. Ja. Den nødja människa. Nødja människa, ja. Att det är sån. Och med det jag tycker mycket att tacka vissar in och att dagliga livet. Alltså, vad är det? Jag har ju gått seriet att mer. Och så är det, och med det jag gott att kunna säga att nej ansare över finns ju med till att jag vill göra världen, no? Ja. Ja, alltså hade vånen och jokon. Ja. Det är inte bara att jag hoppas att ta för vara så. Nej, det är en livande vån vi hela andan som bor i jokon och som tillför och när sig här det här frien och tryckterna i ötnes nere. Som teker brotten av dig annars. Ja. Det är när det frälst i tryck. Och det är inte av tycken själv. Det är gava gods. Inte av värsk. För jag inte ska rösa sig. Då vi det små i hansara. Skapt och i Kristi Jesus till gav värsk. Som gått fram en undan. Jag har lagt röjar. Att vi skulle leva och i tøym. Minnes då i att titta av vår tid som var höjtningar. Og i halten om. Og var kallet i avomskarner. Ja, henne så kallet i omskjæring. Som var gjort og i halten om. Vi i håndene. Minnes at de tar tøyene stod utanfor Krist. Utestånd fra borgere til Israels. Og lyftes saltmallen fremme.
åttan vevn, og åttan god i heimen. Men nu det i Kristi Jesu tid som avår, var lengt borster, kommer nær vi blå Kristus. Til han frirak. Ja. Ja, det og det langt ned at han sier her, tog vi hånden heva vid, bare parstar, altså, bare jøtar og hetningar, og i ein anda etgang til feiren. Tid det tog ikke langer fremmand og utlendingar, nei, tid det samborgare hinn heilagra og husfolk Guds. Tid som oppbyggt av grunnvød til apostlene og profetene og hoddensteinen Kristus Jesus sjølvor. Og i hånden ver alle bygningene samanbunden og vekser til heila tempel i Herren. Og i hånden ver eisne tid byggt opp vi hinnom til bostad Guds i andan. Ja. Altså, det ting og dimensjoner som vi ikke hukser ut det naturlige. Nei. Det blir ikke til heller. Men han som ut fra tog avkjønnelige av ångon har skapt alt det naturlige. Han han som fyrskipar hette eisne. Jeg kommer også om til morgen at her tåser han om Israel og høytingarna som folkgods. Og det hans problem. Og det høytingarna og jøtar så råknar han ikke mer vi. Så tar alle inneslotta og ut i sammen. Ja. Han nevnte, jeg hadde 4 korrent om jøtar og hetningar. Ja. Men nu det samkommagodsa. Ja, samkomma. Ja. Og i samkommagods, eller kyrkjegods, hvordan vi kallar det, ja. Her er ikke munner. Nei. Her er ikke munner. Nei, ikke munner. Så vi har en bådskap som bæg til nå. Det begynner her. Og det rakker inn og jeg tror om deg igjen. Det som man bare hokser om hvordan jeg viser for det heta. Og så at hinveien hvordan samkomma gods vi satt opp på han. Så alltid det at det åndsfullt av vera og i tøymon. Det samme vi tøymon og i sånne skapninger som var det at gjøre en nytt menneske, altså. Ja. En nytt skapning. Her er ikke måneder der. Ja, ikke måneder. Ja. Det så det også noe stikker her. Man leser hvordan man selv vi tror han minnestans det som vi synes en sanja. Men hvordan det her kan ta kom til søyes til at han vil akkurat som han har tatt seg ved han og fikk det som tatt seg ved herren om han. Ja. Så her var vite og en underfått lætgang til det sanai som vi stand i. Og vi råsakene av vevn og torgås. Ikke bare til av råsakene av, sier han trangten og vi. Så vi vet at trangten vi skal tål. Det neka som mer i tørre og ikke løyve, så det at lese sløykstøa 4 at minnes til at tryggven så det at stendur om verset i Rombran 5. Og i trønne har vi da snedkom til Jesu nei. Rett og slett av trygg, vi har vært noe fri ved god, vi har okkara Jesus og Kristus, vi har vært eist og finnes etgångt og i trønne til Jesu nei som vi stand og vi råsakne av vågen om dårgods. Så kommer det. Og så, ikke best her, vi råsakne av trångten og vi, tog vi vite at trångten virker tål rønt sinne, hit rønt av sinne vågen, og vågen gjør ikke til skammar, tog kærleidje gods uttelt i gjørst nokkara, vi heileie andan som given okkon
Så her har vi bare trygg, vån og kærleika. Allt, ja. Nevnt i en her. Men också där till han som jag inte har sagt för mig själv. Jag visst nog tryggven, alltså, vi nej inte vi ska i tål. Nej, trunni har det snällt kontligt sån nej som stand vi drausagna vån och dörgods, inte bäst här. Vi drausagna trångten och vi. Ja. Alltså hvis jag säger finns inte trångter och jag någon trunna och najena. Alltså den trångten, hon är så höjla. Det är något som godlägger grad. Det är något som alla äter. Komma i den naturliga människan så att det kvarvar. Till trångten, hon viskar till som är tarv som ägt till. Och så hon viskar tåla, så har tål vi människan. Och för mig viskar det så att det är en nödja människa som ska från det som är så omätliga störst till det som är trånger om löjvåkare och vi får tål och inte bara vi får vävna som vi inte gör till skammar. Så han tar tillgång till. Ja, jag också nu suttjar vi så mycket det som vi show för showvarp till dem så. Ja. Och att suttja här armvärnar tar det så bråta sig ut ur sån här hiltjenonna. Ja. Och då också man trångt. Här är trångt. Och det bråta sig ut. Ja. Och till harst att bråta sig ut då. Men ta är så Ja. armvärnan är kommen ut ur trångt, ja. Akkurat. Då blir de till den vackraste sommarfåglarna. Ikke så ikke. Det är näka på handamaten att jag visar trångten i eisen här. Ja, att det är det vackert. Att det innaste ojakon till vill släppa bråta sig i jöknen att det är hiltje. Så du huxar eisen långt nu här och i Lövlund. Ja. Paulus nämner att i Filippebrevn Ja. att han nämnde som långslen efter att nå till uppreisningen av dig alltså. Och ta menar inte vita Jesus som att men ta menar han vi han tillstånd i Lövlund kvar och man kan se armvärden över brott sig helt i jöknen. Ja. Och visar sig att vara en underfull skapning. Hon är bara, skapningen ligger inne i armvärden. Det är helt som gör till att det ser ut som en armar. Ja? Men det är inte det verkliga. Det verkliga är det som är innanför. Sommarfåglar som bryter sig ut i jöknen helt. Ja. Och blir till en det här underfagra. Och det är vackert. Ja. Det är ofta när man är kommit ut för det att Herren har lagt en människa hjärtat här. Mhm. Så först du inte något trångt. Ja. Tog hur ska det komma till detta människa? Det kan inte vi mojna även någon. Bara vi mojna även någon för att säga att det gånger något ett lagskart. Ja. Det är människa innanför när jag med var så sjukor och han döje, inte längt att han och jag fick på om av vitsan. Alltså, från en öronman. Som jag finns kattle, men han klarar inte att färra. Och han bär mig färra. Så han sa kattle mot katt. Och så minns det till att han trångten som kom av mig. Mhm. Jag kunde inte bara färra. Jo, du ska färra. Och så får det. Och jag säger vi herran med en kort, alltså bilen, att hon måste sörja för att det inte vänder i attor, och hon måste sörja för att det blir väl motigt. Och jag hittade att veta att jag kom. Jag spurte mannen aftarna. Han tar ju på en av vägen. För han också säger att jag kom. Han säger, och säger om. Jag ber om, säger han vid mig. Han skrev om det bra. Jag ber om att Herren skulle sända ankran att ta sig av dem. Så säger vi han ta att han har allt. Och kvar en råknar inte vi.
Ja, det här råknar ju så slett inte. Nej, visst du. Och ta i så att du kom. Ja. Så visste det var han. Och han nämnde präst och han nämnde säkers. Han nämnde flera sådana personer som han kände, ja. Tog i att han var inte frälst. Och så kom jag vart och nu ska det vara att han och i Guds sted, eller Kristi sted, är löjenda mannen till trygg, va? Och han har fått nek folk inne. Det var så ut för sted. Och så blev det bara i och han säger vid kvarna var tog sig verande till jul, hon välte. Och hon blev så verande inne. Och jag minns ena dotter som satt här i gången när jag kom in. Och hon säger med mig att han har, det är så att tillkomst, så var det sång, så var det det. Här är när jag sänt pappa. En där person. Hon är bia och han sänt. Hon visste att han är bia. Ja. Och så, ja, innan jag, inte vet jag att han gör det då i land. Alltså. Nej. Innan jag ödla i hemmen. Ja. Och så minns det jag säger vi inte att det är inte först för att det händer som jag nu vill fortälja där att Filip var statter i en halvdörren parst och han blev sänder ut i en öjemarsk. Jag vet att jag lade en annan man upp som tar i frälsa. Och han checkar sig fram av mannen och han läser Isaias profet. Och det ständer här och sen kvart han läser. Och också i samband med det är i 8:e kapitlet. Ja. Han spyr han om från Isaias 3:3. Jag minns inte akkurat verset här, men han spyr så och säger han hette om sig självan. Eller talar han så profeten om en annan. Ja. Och tar det han så lägger evangeliet ut för honom. Ja. Vi har 8. Bra att läsa. Ja. Här stender i 16. verset her i kapitel 8 at angel Herrens taler til Filip og sier reis til og fær sjor etter venne ganger i Jerusalem om at Gaza, her som vever øyen. Han rastes da og for, og her var etiopare, hirmeaver, høvermeaver til Kandake drottning i Etiopia. Han var setter i alle skatter hennere. Han var kom til Jerusalem at tilbya og vær nå heimat av ve. Han satt i vaknesøynen og les Esaias profet. Så sier anden vi Filip, fær og halte nær at jeg som vakna. Filip ranta her og hørte han lesa Esaias profet, og han sier, kiler til til å leser. Han sverre hvordan skal det kunne til at han anker veleier med, og han ber Filip komme opp og seta seg tjas her. Stikket av skriften vi har lest var hetta, en som sier hver han leiter sted av være dripen, og en som lampe teg fyrir hånden røyter til, så leder han ikke opp munnen. Og jeg tror at han var setter lagt, var domer hansara tidgen bostor, og hvor kan sia fra at hansara, til lov hansara vil tidgen bostor av hjørna. Her med han tog til åra og sier vi Filip, jeg bier til, si mer, om kvann sier profeten hetta, om seg sjálvan, etla om en annan. Ta let Filip opp munnen, han gikk ut fra Hesons skriftsteg og kunngjørte hon evangeliet om Jesus. Og så føres det fram, og så ble han døpt det her, snirmærene. Han sitter i han selv. Ja, han blir selv da. Ja. Men minnes det tar jo i, tar jo så før jøgnetta vi honom, va? Så sjå han det, så hei han av bønattene, og jeg mørste til at han var brøtt. Han var brøtt av tilgångten, ur skriften, altså, som han sa det. Og han får sånn nyer, altså. Det var kvalt 4 han får ned til Danmark, til at vite om han kom til gjøre noe vite. Og han skriver om det brev til han, og han sier at han nevner det her,
att hans är han hej nej det var inte mer han tog sig med sen att han tante att geva till kyrkor och till ösen samkomst jag. Men han var inte tryggvande. Och så skriver han att bäste braules berg, säger han i braun först. Men nu är mot berg inte braules. Så vi vet inte han höjne. Gav Herren är alltså viss om att det är ett avslöj vi tryggva Jesus. Och nu färger nyer, det var inte ska möta mig. Men det var ett att nu kan inte täcka den skatten framåt som han gav mig. Och jag minns att han för 9 år och han kommer åter och han ligger i sången och han kunde inte. Så han kom för längt då. Och han var så. Men det är öliga stora fylgjer för familjen att vi minst ösnet är konan så la hemma och var sjuk och att det slapp att loja henne till tryggva Jesus. Och ta hon så för det grävar. Han för till grävar i överkyrkene och är för 9 tar han till England. Jag atlamar och jag får kjalt man var där. Så tar minnes jag snart. Jag svars säger någon klara gröven, ja. Hon spurte mig om jag kunde göra det. Jag säger, det är gärna vilja, men bäst var hon för akra 9. Tantägen och svaren. Ja. Så fick hon svar. Men det är hon för det grävar. Ta dig bäst på dig i det för henne. Och ta sig bäst på dig med ett lätt hon yngste med att tala. Ta hon för det grävar. Bäst på sig med nu ska du tala Paul och du ska säga det akkurat som det är, som det var. Och så bara ta fram som jag upplever samma vid henne. Alltså säckningen, det är det som jag snävar också om. Säckningen är av här som att vi är godsbarn. Det är så stor. Vi må omövligt se några fra och allt som skriver ständer. Till åkara, bönlös. Nej, det är så. Särskilt bra någon till åkara tryckva. Ja. Jag också att det nämnde jag ser händelsen här att och det avskattar familjerna. Ja. Att det är akkurat som en himmelska vattenvägningen. Hon bara kommer i funktion, alltså in över, alltså kanske fler atterliggen då. Ja. Vid siktningarna. Det är så helt omedvetet störst. Ja. Också att det är tillstånden och vi har ju någon, hvis han var häsen. Och inte det som det är nu. Akkurat, ja. Ja. Men det ständer ju också att det ska vara rävliga trångt kjørsfelt av sista tiden. Ja. Det är värre än som avår. Värvått och varta och gott. Det är just det anka löt och i. Ja. Ja, skal du begynne på en sav, Jakob Paul? Ja, det är tackat där för det så löt. Till särst det nya stökare. Till särst att du är styrst nåkare. Och då var det akkurat vad vi vill välja. Sia. Och det gånger inte allt så gott att få ta fram så det som det är värre vi stod. Och jag kom mer och mer. Och det att jag ser sändning. Inte vara med sättna göra. Det att han är olika till som du sänder året och till. Vi tjocka nockara
okkara tråden, okkara vevn, okkara anlita til at du kan få at jeg bor seg det som mennesker trådja til å få og tryggva til. Takk emot det som underfotla, som av et lov i Kristi Jesu, herre okkara. Leta vera så herre, sikna det var sikkert som vi deler tja, og som jeg finner sånn godt oppastanta, som kan være sendt ut til okkara folk og til voja ut om heimen. Da ber jeg til om og takka til Jesu navn. Amen. Amen. Så hesen parst av hjertemål kom det enda, og vi får takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parstar av hjertemål som heva være, der kan du finne av YouTube om du leiter etter Ikto Sjånvarp. Og hesen pastren, han kommer eisen av være lagt her, han kommer eisen av sendra Kjei Kristelig Kringvarp. Så en affær, tusen takk for hesa affær.